Velkommen til psykologtimen, Margit. Tusen takk. Vi har jo en litt sånn spesiell setting i dag. Vi sitter i et helt tomt bibliotek. Og grunnen til det er jo fordi at vi i dag skriver 14. mars. Ja. Og vi er midt i det som Verdens helseorganisasjon har kalt en pandemi. En verdenomspennende pandemi. Denne veka her, tidligere denne veka her, så innførte regjeringen det de kalte de strengeste tiltakene som er blitt innført i Norge i fredstid. Det vil si at skoler og barnehager ble stengt. Vi skal ikke helse, ikke klemme. Her er innført ganske strenge regler også på dette her med reising. Vi har ikke lov å reise, ikke engang på hytta på fjellet. Dette her innebærer jo ganske dramatiske endringer i hverdagen vår. Jeg er jo så heldig at jeg er hjemme med deg her i dag, som er sogneprest i Ulstein. Og jeg tenkte det kunne være interessant å diskutere litt med deg hva dette her egentlig innebærer for oss, og hva som er viktig å reflektere over. Og er det noe vi kan hjelpe folk med i den nye hverdagen? Helt til å begynne med, da, så har jeg lyst til å spørre deg litt, fordi at det er jo mange som er engstelige nå. Og det er vel ganske naturlig. Men har du for eksempel i din jobb vært i kontakt med folk som engster seg? Ja, vi snakker nå i lag, og jeg kjenner jo på det selv også, at det har vært mye ny informasjon, og det har gått veldig fort. Det har endret seg veldig fra dag til dag denne veka. Og enda med at vi på en måte, for noen få var syke, noen få var i karantene, vi tenkte dette gikk kanskje bra, til at vi plutselig har en helt ny hverdag. Ja. Og det er klart at det gjør oss alle sårbare, og vi reagerer veldig ulikt, men det å være engstelig, eller bekymret, eller urolig, det kjenner både jeg og andre på. Og jeg har snakket med folk og med barn og alle som først og fremst synes det er godt at vi tar situasjonen på alvor. Det tror jeg folk opplevde at det var trygt at det ble handlet. Men likevel, engstelsen for hva skjer med oss og hva skjer med våre nærmeste, den må vi leve med. For det er ingen som vet helt hvordan dette kommer til å bli. Da. Det er jo ubehagelig å gå rundt sånn og kjenne på en frykt eller en angst eller en uro i hverdagen. Bør vi være urolige, eller kan vi, hvis vi klarer å legge denne uroa til side, er det noe som er lov? Ja, hva tror du, Thomas? Jeg tror at vi også må stole på at myndighetene, at de som leder, gjør alt de kan. Og det har jeg inntrykk av, har ikke du også det? At det blir gjort alt de kan for å trygge situasjonen for oss mest mulig i Norge. Og det er masse leger og kriseteam og helsepersonell, og også oss som jobber i omsorg, som har fått nye hverdager med nye behov, som vi skal prøve så godt vi kan å tilfredsstille. Så jeg tror at det er bra å tenke at Norge prøver å gjøre så godt de kan, og at det er trygg ramme. Og så er det jo sånn at vi ofte søker etter informasjon. Informasjon er lett tilgjengelig gjennom mobilene våre, i avisene og sånn. Og det er bra å være oppdatert og gjøre det vi skal. Men jeg tenker at det er også viktig at vi ikke bare forsvinner inn i den store frykten for alt som kan skje, men også fokuserer på hverdagene våre og hvordan skal vi og her og nå gjøre noe godt ut av det livet som er helt annerledes, men som har blitt vårt liv nå. Tror ikke du det? Ja, det er helt viktig. Helt enig. Og et element her er jo all denne informasjonen som vi blir utsatt for. Ja. En ting er jo selve krisen i seg selv, men en annen ting er jo hvordan dette her blir fremstilt, både i media og på sosiale medier. Så er det jo veldig mye informasjon der ute. Og jeg tror det er veldig viktig at folk
forholder seg til nøktern og saklig informasjon. Mm. Og da er det å fylle med på nettsider som Helse Norge, mm-hmm, og kommunale heimesider på nettet og på sosiale medier. Mm. Der finner han alltid oppdatert informasjon, og den er også nøktern og korrekt. Og for når vi er redde, så skjer det jo noe med hjernen vår og kroppen vår, ikke sant? Som gjør at vi også kan miste litt vurderingsevne eller bedømmelsen. Hva du tenker om det, du som er psykolog? Ja, det er jo, vi mister jo litt rasjonelle tilgang til rasjonelle tanker når vi blir redde. Så det er jo lett å miste hodet, som vi sier da. Ja. At man rett og slett ikke tenker fornuftig lenger og ser kanskje de praktiske rette løsningene på ting. Og det kan jo prege heimesituasjonen også, at man blir sint, man blir frustrert, og man egentlig kanskje handler og føler på andre måter enn man er vant til fra før. Og det viktige her tror jeg er jo også at man må ha litt respekt for at det er lov å reagere på forskjellige måter i den situasjonen vi er i. Men det er jo også litt utfordrende når vi da nå blir tvunget til å leve litt tettere sammen enn det vi egentlig er vant til. Men jeg tror også det er viktig at vi tillater hverandre å ta en time-out. Altså, kjenner vi det? Vi er jo veldig, stort sett som foreldre, så er vi jo flinke til å sende ungene ut når det blir for høy temperatur inne. Men vi bør også gjøre det samme med oss selv. Kjenner vi at nå koker det litt over, og nå er det hektisk, og nå er jeg rett og slett mer sint enn det jeg trenger å være, og bør være, så gi deg selv en time-out også. Gå deg en tur. Ta deg en pause. Kom deg litt ut ifra situasjonen. Og har en ting som er godt å gjøre når en er redde, altså dette roer meg ned, som selvsagt er konstruktive da, og gode, altså gå seg en tur, eller høre på musikk, eller si til den du lever med, nei, nå trenger jeg en klem, eller omsorg, og at en opplever at tilværet også er trygt, da. Det tror jeg er viktig. At det er ting å holde seg fast i, da. I denne hverdagen som er usikker og ny for oss alle. Det er godt når en er litt redd og engstelig. Og det er jo et veldig viktig poeng, tror jeg, Margit, for det at Det som gjør oss engstelige er jo på mange måter denne uvissheten og uoversiktligheten. Og det er jo det når vi begynner å se på det store bildet, det er jo da vi ofte blir redde. For vi vet ikke konsekvensene, vi vet ikke hvor lenge det vil vare, vi vet ikke hvor mange som blir syke, om noen blir alvorlig syke. Her er så mange usikre faktorer. Så det er jo da handler det egentlig om å ta litt kontroll på de tingene man kan kontrollere, og finne litt ro i dem. Og da har vi jo faktisk en ganske gylden mulighet nå, der vi er tvungne litt til å være i lag med de som betyr mest for oss, og de aller nærmeste. Og kanskje utforske litt verdien av det i seg selv. Ja. For de fleste av oss som lever hektiske liv, så er det jo nesten sånn at vi av og til kan kjenne på en frykt for å stoppe opp litt, fordi at da kommer en dårlig samvittighet, da kommer uroen, og da får alle disse her bekymringene som vi kanskje begraver litt i daglige gjøremål, de dukker plutselig opp. Og nå er jo vi i en situasjon der vi kanskje blir konfrontert med en del av denne uroen i litt større grad enn det vi er vant til. Og jeg tror også det er litt viktig å være litt til stede i den, og kjenne litt på hva er det egentlig jeg uroer meg for nå, og snakke om det i lag. Vet du, nå, og til og med vi som voksne kan si det til hverandre, vet du, nå la seg akkurat at det var dukket opp mange nye tilfeller i Norge, for eksempel. Og jeg ble redd. Og snakke litt om det, og få litt hjelp til å rasjonalisere tankene når uroen og angsten og engstelsen blir for stor. Og så er det, som du er inne på, det tror jeg er veldig gode poeng. Finn på aktiviteter, og sånn at ikke du blir sittende med dette her fokuset på situasjonen og de negative aspekter ved situasjonen hele tiden. Ja. For det er jo sant, vi vet jo at vi er sårbare mennesker, og at livet kan endre seg. Det jobber jeg veldig mye med i hverdagen min. Og i møte med alle kriser og sånn, så snakker vi ofte om å etablere trygge rom. Og den jobben må vi kanskje gjøre i større grad i heimene våre. Etablere trygge rom
og kanskje også etablere det i oss selv, at ja, nå har jeg sett så mye på disse nyhetene og sånn, og sitte der. Det er lett å bare bli sittende og lese, hvertfall tenker jeg selv at jeg vil være oppdatert, og så videre og videre, og så kan det ta nesten litt overhand da. Mm. Så kanskje kan vi snakke litt om hva kan vi gjøre praktisk i heimene våre for å få ting til å etablere trygge rom. Og et av de tingene jeg tenkte hvertfall med meg selv, at nei, nå har du suttet og sett så mye på alle disse reportasjene, nå må du legge litt til side, telefonen for eksempel. Mm. Det var en sånn lærdom jeg gjorde her om dagene, selv om jeg føler jeg ansvar for å holde meg oppdatert, så kjente jeg at nå ble det litt mye. Ja. Ja. Så rett og slett ta seg pause fra hele korona og alt som skjer i forhold til det? Ja, det tror jeg at det er viktig. Holde seg oppdatert selvsagt, men å legge litt til side da, telefon og... Mm. Hva skal vi finne på da? Nei, det er det. Vi kommer jo til å gå hverandre på nervene i familien, det tror jeg helt sikkert. Ja. Det er viktig å ta seg noen pause vi snakket om, både fra media, men også litt fra hverandre. Men det kan jo åpne for noen nye muligheter da. Mm. Jeg tror vi har funnet at vi har et ekstremt behov for å vaske både her og der, og jeg vasker litt. Det er kanskje litt sånn trivielt da, men jeg tenker alle har noen, kanskje noen prosjekt med rydding her og der, eller noen bilder som skal være satt i album. Kanskje får vi mer tid til sånne ting da. Mm. På kveldene når vi ikke har disse andre aktivitetene eller sosiale fellesskaper. Lese en god bok, høre på musikk. Mm. Kanskje kan det dukke opp noen gode samtaler som... Ja. Ja. Du er litt mindre unge enn meg. Jeg tenker jo på, altså, jeg tror jo det som, noe av det som på mange måter kollapser litt nå, er jo den strukturen og de hverdagslige rutinene som vi baserer egentlig livet vårt på, og som i stor grad også fungerer som en trygghetsfaktor, en forankringsfaktor. Det er jo nettopp disse her rutinene vi har, og det er de som på mange måter holder oss gående, men for veldig mange nå som ikke skal gå på jobb, unger som ikke skal på skole, i barnehage, idrettslag er stengt, svømmehaller er stengt, altså alle fritidstilbuder er vekk. Så plutselig sitter vi i en situasjon der vi egentlig ikke kan bruke noen av de rutinene vi er vant til. Og jeg tror det som kan være viktig for å få hverdagen til å gå ihop nå, er rett og slett det å lage seg noen nye rutiner. Ha faste leksetid, der mamma og pappa går og er hjemme i kontoret sitt, og ungene går på går og gjør lekse og jobber med skolestoff. At han rett og slett lager seg en struktur, for jeg tror det at struktur er faktisk veldig viktig for oss, og i hvert fall nå når verden kanskje føles litt kaotisk. Ja, jeg også tror det at det er viktig at ikke det bare blir helg eller ferie nå, for det er mange av ungdommene skal nå nærmer seg eksamen, og det er jo viktig å få inn den læringen en skal, og i hvert fall nå hadde de, alle mine som går i skole, hadde veldig gode opplegg for at de skulle være pålogget og være på skole, og de skulle arbeide da innenfor vanlig tid, og det tenker jeg er et veldig godt råd, at vi held det vanlige hverdag, står opp, at vi etter frokost, at vi klær oss, og ja, held i gang de rutinene, for det trygger oss, og det gjør oss også nyttige i vårt eget liv, men også i det samfunnet, for ungene våre skal fortsette å lære, ikke sant? Mm. Og vi skal fortsette å jobbe, kanskje på en annen måte. Så tenker jeg også det med frisk luft, og liksom gå ut, kjenne at vi lever i pakt med naturen, og at den er her, og tenker ikke det er en god ting. Trene, jeg vet ikke, jeg kan gjøre mye rart også. Jeg er glad i å synge da, så er også konfirmantene på sist konfirmantlær hadde stor glede av å lære meg TikTok, jeg vet ikke. Ja. Det lære seg en rar liten dans, det kan gi mye glede i hverdagen også. Så finne disse tingene som er livsbærende og gode, det tror jeg er viktig. Og der tror jeg du er inne på et veldig sentralt poeng, for det er det som ofte skjer. Man sier jo ofte at lediggang er rota til alt ondt. Mm.
Men det er ikke helt enig i, for det kan være rota til alt ondt hvis man bruker lediggangen til å gå innover i seg selv, ja, og kjenne på usikkerhet, engstelse, sorg, alle de negative følelsene, og grave seg for djupt inn i seg selv. Men det er jo faktisk sånn at lediggang, det er jo det som gir rom for kreativitet. Ja. Så det er viktig å bruke seg selv utover, og utfordre seg selv, selv om det er godt å ligge i sofaen og slappe av på Netflix, så er det veldig, veldig viktig å bruke seg selv aktivt, sånn som du er inne på. Gå, vær ute. Nå er det jo faktisk meldt litt regn fremover da, men det gjør ingenting. Det er bare å kle på seg. Det er vi vant med her, ikke vi det? Ja. Ja. Så det å bruke seg selv aktivt, og tvinge seg selv faktisk til å anstrenge seg litt for å finne på ting, det tror jeg er veldig viktig for å unngå å rett og slett forfalle litt, altså. For det er jo en potensiell risiko i den situasjonen vi er. Ja. Og så merker jeg at jeg har sånn, litt sånn alvorlig fjes av og til. Jeg vet ikke om du har det, kanskje, men når jeg tenker på ting, så kan jeg bli litt alvorlig. Og jeg tenker også for ungene våre, så det er vanlig at vi kan bære bekymringer, både for korona, men kanskje for arbeidsplassene, for fremtiden generelt. Og det setter seg både i kroppen og i ansiktet vårt, og det er også å være ærlig for det og for ungene at nå ser jeg veldig bekymret ut, ja, jeg tenkte på dette, men nå skal jeg være her med deg, at vi også trygger kontakten, for hvis vi bare går rundt og er sånn streng og alvorlig og inn i oss selv, så gir det også kanskje større utrygghet til barna våre da. Tror ikke det? Jo. For jeg tenker at det å være til stede i kontakt med hverandre, det er også viktig. Og jeg tror det er veldig viktig, rett og slett, for å håndtere den usikkerheten vår også, fordi at vi kan gruble aldri så mye på hvordan dette her skal gå, og hvordan det ser ut i hinne enn det, da tunnelet, men vi vet ikke. Nei. Så det er faktisk en ganske ubrukelig aktivitet. Det fører bare til mer engstelse og mer uro, og mindre tilstedeværelse. Men så var det en annen ting jeg tenkte på, altså, vi har jo alle i større eller mindre grad også behov for å være litt for oss selv og ha litt alenetid. Hvordan skal vi få ivareta det i en sånn situasjon der vi blir tvinget til å kanskje være hjemme i lag alle sammen over en lengre periode? Ja, det å finne tid til stillhet og alenetid, eller om du har en aktivitet som bare du... Jeg tror jo det er veldig, veldig viktig at vi gir rom til det da. Og at vi voksne, hvis vi er to så i en heim, at nå trenger jeg å være litt alene, eller vi gir hverandre en time eller en halvtime. Kanskje du springer en tur, eller vil du gå og være stille, hvis det er en plass å være stille, da. Ofte lurer jeg på hvorfor jeg er så lenge på do. Det er kanskje eneste frikvarteren her, men kan vi finne stille zone, eller en plass du kan gå og være litt for deg selv. For det tror jeg er viktig for de fleste av oss å samle seg litt grann det. Og da også en gode ting en kan gjøre er å spille musikk for eksempel, eller lese litt, eller skrive dagbok. Altså skrive ned hva du tenker på og sånn. Tenk deg god mental helse. I min sektor så er jo liksom meditasjon og bønn også verktøy som er gode for å samle seg og finne sin plass eller roe sjela si. Men der har vi jo ulike arenaer for eksistensiell bearbeidelse. Men det å ikke miste deg også, det tror jeg er viktig hvis en klarer å få det til da. Ja, jeg er helt enig. Jeg tror det er veldig viktig. Og jeg tror faktisk, hvis vi skal være litt konkrete, så tror jeg faktisk det beste verktøyet vi kan ha for å strukturere og organisere og gi hverandre rom og plass, det er faktisk å bruke en god gammeldags timeplan. Timeplan, ja. Der familien har en timeplan, der det står at nå har pappa en time fri, eller der er mamma en time fri, eller der er for ungene lov å gjøre akkurat det de vil ned på rommet sitt, eller... at de faktisk strukturerer dagen med bruk av en timeplan. For struktur er skapende, ikke sant? Det at alt bare flyter, det er ikke bra for oss, ikke sant? Og ja, da flyter vi litt med, og det kan være gode ting vi flyter inn i, men vi kan også flyte inn i litt for mye av det som skaper bekymring og uro. Det er jo, altså... Denne nye hverdagen vår da, som vi nå skal leve i på ubestemt tid... Ja.
Har du noen andre tanker eller refleksjoner omkring det, som du tenker kan være nyttig for folk å ta del i? Nei, jeg tenker jo at de bilder som er gitt at nå lukkes Norge ned, de sterkeste tiltakene etter krigen, altså bare det å bruke et ord som krigen. Og vi har jo ikke vært i krigen, men vi har sett hva krigen er, og skjønner du, vi har hørt fortellinger om det. Opplevingen at vi er i en unntakstilstand, den er nok til stede, og skaper jo en slags utrygghet. Men samtidig tenker jeg viktig å på en måte minne om at viktige samfunnsfunksjoner er på jobb. Ja. Ikke sant? At Norge, det er i gang, og det drives, skjønner du? Ja. Sånn at det ikke blir forstått at liksom nå flyter alt, og det er ikke trygt lenger. Nei. Men den nye hverdagen er preget av at den er omorganisert sånn at vi skal være trygge. Mm. Går ikke denne seg? Ja. Tror ikke det er lurt å si? Det synes jeg var en fin måte å si det på. Ja. Og så har vi fått en oppgave, nemlig å hindre at smitta fortsetter. Mm. Og så kan vi fylle den oppgaven med noe meningsfullt. Ja. Ja. Og lage oss en hverdag som er kanskje mer avgrenset enn før, men som har nye muligheter. Da. Kan vi prøve å se det? Ja. Ja. Det du sier da er på en måte at kanskje vi kan si at en del eller en form for måten vi har levt livet vårt på, den er stengt. Ja. Men det er jo alltid sånn at når noe stenger, så får vi jo øve på hva som er åpent. Ja. Så det åpner jo seg nye muligheter, men det krever jo litt å gripe deg eller ta tak i deg. Ja. Det krever faktisk at vi aktivt gjør noen grep, og vi må bruke disse mulighetene, for det at vi er i en situasjon nå der vi ikke får ting i funge i forhold til det å fylle hverdagen med ting. Det å strukturere og lage gode hverdager i heimen, og enten den er helt alene, tror jeg også at struktur er kjempeviktig. Altså, lever ikke en i lag med noen, men det er bare en i et hushold, så tror jeg også en timeplantips ditt er veldig viktig, tror ikke det? For å holde strukturen oppe. Og så kan vi ha kontakt med hverandre på andre måter, men også huske at kanskje noen trenger hjelp da. Ja. Den nye hverdagen er kanskje at vi må høre om noen trenger hjelp til å handle, eller være praktisk i forhold til å hjelpe hverandre. Tror ikke det? For da er jo vi over i et annet aspekt ved dette her, og det er jo de som ikke lever i en stor familie. Ja. Og som faktisk har de motsatte utfordringene. Mm. Nettopp det at dette her kan føre til isolasjon og større grad av ensomhet. Mm. Det er jo sånn, vi har jo gått ut og kalt dette her en stor dugnad, og det er jo det det er. Mm. Men vi er jo vant til å se på en dugnad som er sosial greie. Ja, ja. Men nå er det jo faktisk en situasjon der vi er en dugnad som fører til større isolasjon. Mm. Og hva er det vi kan gjøre da i forhold til de som er ensomme og som sitter alene i leilighet nå, enten de er i karantene eller de er fått begrenset handlingsrom på grunn av at ting er stengt og sånn. Er det noe vi kan gjøre? Ja, der tenker vi må bare bruke kreativiteten vår, altså. Og medmenneskeligheten vår. Og tenke at hva kan vi gjøre? Kan vi sende deg en melding og si at jeg tenker på deg, eller jeg heier på deg, eller skal vi ta oss en prat? Er det praktiske ting? Si at jeg er her hvis du trenger at jeg handler litt melk og brød. Jeg tror at veldig mange av de eldre, i hvert fall de eldre som bor hjemme, er ganske urolige, fordi at de er jo da i risikogruppe, ikke sant? Mm. Og det er ikke unaturlig at en har lyst til å ha ting i hus og føle seg trygge og lage struktur i hjemmen sin, ikke sant? Og da kan vi hjelpe til med det, så tenker jeg det er bra. Så er det noe ditt at vi må bære vår egen lagnad, da, vet du, at vi finner mening i våre egne liv også når det er avskående for andre. Og det er jo vanskelig, for vi er jo skapt til å være i lag med hverandre. Vi trenger hverandre sitt blikk og hand og halde i, og fysisk kontakt og kjærlighet, det trenger vi alle da. Mm.
Og når den på en måte, sånn sier du, vi skal holde avstand, og det skal vi jo gjøre, det oppgave vår, så er det, det er utfordrende. Ja. Og det å kunne sette ord på at det er utfordrende, snakke ærlig om det, det tror jeg også kan være fint. Mm. Men ikke bare da finne det som er begrensende, men finne da mulighetsrommet vi alle har da, mm, til å skape noe godt ut av hverdag som er annerledes. Ja, og vi lever jo i en teknologisk hverdag, mm, sånn at det å utforske muligheter for å bruke Skype, bruke, ja, kommunisere med bestemor, lære hun å bruke en PC og en, mm, og man kan også tenke analog, tenker jeg. Altså, ja, jeg går på butikken, gjør innkjøp, sleng med en ekstra blomster og langene skrive et brev eller lage, ja, en tegning. Mm. Her er veldig mange måter som kan bidra til å spre veldig mye varme og veldig stor glede, mm, og begrense den ensomhetsfølelse. Ja. Og det er ofte de små tingene igjen som kan bety veldig, veldig mye for noen, mm, som sitter alene. Og, ja, og bare det å grave fram et gammelt album, for eksempel, mm, og putte det i en plastpose og sette det ut for døra til bestemor, mm, så hun kan sitte og blå gjennom og mimre, det er mye, mye glede i det, tenker jeg. Mm. Mm. Det er det. Men så er det jo sånn også, Margit, at det er jo ikke alle hjemme som takler dette her like godt, denne situasjonen. Altså, her er jo hjemme som har utfordringer, mm, fra før. Ja. Det kan være alkohol, det kan være mishandling, det kan være... Vi vet jo det at det er ikke alle hjemme som har det like bra. Mm. Og så er vi jo i en situasjon der vi nå på mange måter blir da tvinget til å tilbringe mer tid i heimen. Mm. Jeg vet ikke om du har noen tanker omkring det. Ja, jeg tenker jo at heimen skal jo være en trygg stad, men vi vet jo at for veldig mange barn og ungdommer, og også voksne, så kan den være den mest utrygge. Og det er klart at det er en kjempestor utfordring og bekymring i disse dager. Og det å takle uro, sånn som du sier, noen takler uro med rus eller vold eller aggresjon som skader både seg selv og andre. Og det må ikke vi lukke øynene for, og jeg tenker at der finnes veldig mange hjelpetelefoner. Det er lett å finne. Det at unger og ungdommer tør å bryte tabu og si at det er ikke noe bra å være hjemme, så vil det være. Altså, barnevernet er på jobb, politiet er på jobb, helsevesenet er også for de som nå opplever at dette ikke er bra. Mm. Samtidig så vil jeg også mobilisere dette med sånn å bry seg sosialt. Hvis vi vet at det er noen unger som sannsynligvis ikke har det bra, så er det mulig å ringe og spørre og bry seg. Kanskje vi oppmode til det da, og vise omsorg for hverandre og bry seg på en god måte for de en vet er utsatte i denne tida. Jeg tror det er spesielt viktig nå når vi ikke ser så mye til hverandre i hverdagen, og ikke kan søke, i mindre grad i hvert fall, kan søke trøst hos hverandre. Mm. Og senk terskelen for å ta en telefon. Mm. Og hvis det er noen som lever i familier som er vanskelige, ring til venner, ring til familie, bruk folk rundt dere. Altså, samfunnet har ikke stoppet opp. Nei. Vi er her for å hjelpe. Ja. Og ikke vær redd for å ta kontakt. Mm. Ta en telefon. Er du bekymret for at mamma eller pappa nå er begynner å drikke fordi at han ikke går på jobb, ring til noen. Det spiller ikke så stor rolle hvem du ringer til, om det er lærer eller en medelev eller det, men ta kontakt, vær så snill, ring til noen. Ja. Og også hvis du er en forelder som merker at nå går jeg inn i destruktive mønster, nå gjør jeg det som ikke er bra for meg og ungene, så går det an å søke råd, ikke sant? Nå er jeg så enten søke gode råd da, ikke sant? Det er også, tenker jeg, for det å være frustrert, det å være engstelig og redd i disse tider, det tror jeg alle tenker på i større eller mindre grad. Mm. Og det er ikke farlig, det er måten vi handler på følelsene våre. Følger du meg på det, psykologen? Ja, absolutt. Det er det som kan være skadelig eller byggende. Ja. Ikke at vi alle har vi følelser, dem vi anerkjenner, men hvordan bruker vi dem til å skape struktur og gode rammer og trygghet for både oss selv og for andre i disse litt krevende, urolige tider. Mm.
Det er veldig, veldig gode ord. Sånn helt avslutningsvis, er det noe du lyst til å si? Jeg tror kanskje dette å på en måte være litt bevisst med å skjerme seg fra informasjonen, kjenne at det verter litt mye. Mm. Det tenker jeg kanskje er en god lærdom å tenke at antennene mine skal ikke være hele tiden der ute. Her er tryggere ramme. Altså, vi må ha tillit til at helsevesenet og det politiske Norge, og at vi har et Norge som prøver å beskytte oss så godt, og alle i verden prøver å gjøre så godt de kan. Mm. Og at dette kan vi fort klare. Mm. Dette kan fort gå. Noen vil bli syke, noen vil til og med dø, ikke sant? Og det er forferdelig, men kanskje kan vi våge å tenke at dette kan også gå bra, at vi liksom ikke tenker at dette er undergangen, da. For sånne undergangstanker, det er veldig skremmende for oss, da. Mm. Og så fokusere på hva som er vår oppgave, ja, her og nå, ja, i det livet, den familien, og de, eller den heimen, eller der vi bor. Og hvordan kan vi ha struktur, og skape godhet innenfor de rammene, da. Ja. Det er kanskje å akseptere at vi er sårbare. Det blir vi minnet om nå. Mm. Sånn er det. Ja. Men vi er også veldig sterke og flotte og kjærleksfulle mennesker som har kraft til å skape meningsfulle hverdager for oss og for andre. Det tror jeg på. Det kan være litt naiv, men jeg tror vi har den kraften også. Ja, det tror jeg også. At den kan komme fram i oss, da. Og vi er nok inne på mange måter inne i den kanskje litt vanskelige fasen nå, fordi at nå gikk ting veldig fort forrige veke. Det skjedde veldig mye. Plutselig kom det veldig mange tiltak på en gang, som er veldig inngripende. Og det er jo alltid i sånne prosesser, så er det vanskeligste er når vi skal akseptere det som er på mange måter blitt litt redd nedover høyde på oss. Vi må tilpasse oss, vi må omrokere oss, men med en gang han har funnet litt ut og fått oversikt over situasjonen, hva dette innebærer, så begynner vi ofte som mennesker å se etter løsninger, hvordan vi best mulig skal løse det. Og jeg tror den veka og de kommende vekene nå, de vil være preget av en slik fase. Der vi rett og slett begynner å utforske oss selv og utforske situasjonen nå på en ny måte. Men det krever at vi tar litt aktive grep. Men jeg tror som sagt at vi kommer til å oppdage, som du var inne på også, en del nye sider ved oss selv, og som en god del positive sider ved oss selv og situasjonen. Så jeg tror nok at når vi er kommet gjennom tunnelen og er på den andre siden av dette her, hvor lenge det nå enn kommer til å vare, så er det jo ofte sånn at det er jo de tøffe periodene i livet som gjør oss sterke, når vi kommer oss gjennom det. Så jeg er helt sikker på at vi både som samfunn og enkeltpersoner kommer til å røyse oss igjen fra den perioden vi er inne i nå, og kanskje enda sterkere enn noen gang. Så må vi jo bevare håpet midt i alt, da må ikke vi det, Thomas. Håp om at vi har kraft i oss til å stå i dette her. Ja. Og jeg har en sånn, og vi vet ikke noe om fremtiden, men det vi vet er, altså når jeg har en tøff dag på jobb, så bruker jeg å gå hjem igjen, og så sier jeg, nå skal jeg bake brød. Og det er kanskje litt sånn rart, kanskje. Men gå hjem igjen og sette en brød, det er så praktisk, og det er så konkret, og det er sånn, ja. Og jeg tenker at det er kanskje de små, hverdagslige tingene som blir viktige støttepunkt fremover. Vi har ansvar for hverandre, ta vare på oss selv, og ta vare på deg rundt oss, så godt vi kan. Kjempefint. Tusen takk for at du kom til Psykologtimen, Margit. Det var utrolig inspirerende og nyttig og lærerikt å diskutere dette her med deg. Og så håper jeg også at folk der hjemme fikk litt ut av dette her. Så da snakkes vi til neste Psykologtimen.